Dan her sier i tillegg til det vi har vært inne på, men det som er viktig å si, det er jo at bedriftens businessstrategi, som selvfølgelig da påvirker bedriften sin strategi når det gjelder informasjonssystem, og også i forhold til teknologi, har en stor påvirkning i forhold til strategien på e-commerce. Det jeg synes er litt viktig å si her, det er jo at strategien på e-commerce er ikke nødvendigvis en konsekvens av en strategi i forhold til, i alle fall, teknologistrategien. Det har jo mye mer med forretningsstrategien, altså hvordan en ønsker å fremstå i markedet, hvilke produkter en ønsker å selge. Det har jo en minst like stor betydning. Og strategien i forhold til informasjonsteknologi, både på teknologi og på, ja, den overordnede strategien, kan også være i like stor grad en konsekvens av den strategien man har på e-commerce. Modellen her står også i boka, så den har jeg lånt direkte fra boka. Men en annen ting er i alle fall at jeg kan si at internett, som da er, kan si, motoren i mye av det her, den har i dag for alle bedrifter, så lenge du ikke er i Sør-Korea eller noe sånt. Det er jo Nord-Korea selvfølgelig. Sør-Korea er jo langt fremme. Men så lenge du ikke er der, så har det en stor påvirkning på absolutt alt. Vi ser jo over, altså når jeg har jobbet ganske lenge med ERP, og det gikk jo ganske mange år før man egentlig så hvilken påvirkning fikk internett på tradisjonelle bedrifter. Motvilje, skepsis til å begynne med, usikkerhet, men i dag en aksept på at alle deler av en bedrift på en eller annen måte påvirket av internett og de mulighetene som det gir. Og da går det jo litt på, skal han enten være i forkant og være proaktiv, eller skal han være av dem som følger etter når han har sett hva andre gjør. Og da er vi jo blant annet over på ønsken å være en første aktør. Nå kan jeg si det at i dag så er det jo en mye større utfordring å være en første aktør enn det var for en del år siden. Jeg kan heller ikke se et klart svar på hva som er riktig. For det finnes såkalte first movers som har hatt en stor suksess, og det finnes dem som ikke har hatt suksess, som har hatt det motsatte. Og det er mange andre faktorer som spiller inn. Nå trenger ikke first mover å være den første innenfor en bransje eller segment eller noe sånt som går på e-commerce generelt. Det kan jo være å ta i bruk nye tanker, nye måter å jobbe på. Men for eksempel, hvis en ser på andre ting enn det som vi i Merit jobber med, men for eksempel Facebook. Facebook var jo ikke det første. Facebook er vel i dag den mest brukte internettjenesten. Det fantes jo løsninger før. Og hvorfor ble nettopp dem en suksess? Det er sikkert mange meninger og analyser som er gjort på det, men det spiller vel også mange tilfeldigheter inn i forhold til hvem det er. Du må selvfølgelig gjøre ting rett, men det er også eksempel på dem som gjør ting rett, men som
ikke har lykkes på grunn av at det kan være dårlig timing, for eksempel. Han var først ute, men kanskje han var for tidlig. Kanskje han var ute på et tidspunkt som passet dårlig i forhold til det markedet. Så det er mange, mange faktorer som kan spille inn her. Og kan også til sjuende og sist ha litt med flaks å gjøre. Men det som er viktig, det er jo, hvis vi også går tilbake til det som var inne på før pausen, det er jo å være aktiv på å analysere de løsningene som en har. Hvis en har det som strategi at vi skal ut på nettet med e-handel, og vi bare haker av at nå er vi der, og lar den leve sitt eget liv, så står den jo i stor fare for det at det ikke blir den suksessfaktoren som en ønsker. Hvis en er aktiv på å måle, ser konsekvensen, ser resultatet, får feedback utenfra, og gjør de justeringene som kreves, så vil det jo muligheten for å gjøre suksess være mye større. Og da igjen, ikke se på det bare som en rent teknisk sak, men ikke mye som en strategisk prosess, strategisk område for bedrifter generelt. En del bedrifter kan også få andre utfordringer. Vi nevnte jo det at vi i Merit på 90-tallet, så var vi har fortsatt mange møbelbedrifter som kunder. Stokke som eksempel, som en kunde som har endret seg dramatisk, mye på grunn av at de har vært aktiv og forholdt seg til ting som endringer, ikke bare på den siden her, men også generelt i markedet. Men det vi ser, å ta møbel som eksempel, det er jo at han kan også i en sånn prosess havne i en del konfliktsituasjoner. Det er klart at når en bedrift som for eksempel Stokke går på nettet og vil tilby sine sluttkunder, altså oss, produktene sine, nå er jeg ikke sikker på hvilke kjeder som fører Stokke nå, men da vil jo de forhandlere de har reagere på det. Og da med den konsekvensen av at de kanskje toner ned fokusen på det produktet. Mest sannsynlig er det jo også avtaler mellom forhandlerne og en bedrift som Stokke, som gjør det at Stokke står ikke fritt til å gjøre eksakt det de vil. Nå er det bare et eksempel, jeg er ikke sikker på hvilke avtaler Stokke har i det eksempelet, men her er det jo ting en må ta hensyn til. Hvis den går fra at den har håndtert alt, alle prosesser ut til sine kunder på egen hånd, uten den type forhandlere, så står den jo mye friere, men de fleste eksisterende bedriftene har jo den typen utfordringer, så de er nødt til å fokusere på. Både for å sikre det at en beholder de kanalene ute i markedet som en har fra tidligere, som en ønsker å beholde, men også og for eksempel i forhold til pris. Altså det er klart en prosess som benytter e-commerce med stor grad av automatisering kan gjøres mer kostnadseffektiv enn en forsyningskjede som også har andre aktører inne i bildet, med forhandlere, butikkjeder. Så det er klart at går den på nett, så kan den også operere med helt andre priser på produkt. Men de fleste er jo smart nok til da å velge den måten å handle på som er billigst. Det er selvfølgelig det at skal du kjøpe sko, så kan du prøve skoene i butikken, i stedet for å bestille på nett og få feil størrelse. Det gjør jo det at de butikkene som selger sko, de tilbyr jo gratis returordninger og sånn.
Men samtidig så er det klart at du har den ekstra tjenestetilbudet som det har å gå i en butikk kontra å gå på nettet. Men en skokjede, de ønsker jo ikke at kundene skal ha det valget, så de vil jo stille krav bakover i sin kjede. Det kan jo håndteres på mange områder. Det kan være greit hvis du ønsker å ha en offensiv strategi i forhold til å gå på nett med produkter, så kan det jo være greit å kanskje skille produkt. Alt fra å skille dem ut i egne merkevarer til å ta ulike deler av sortimentet og splitte det, sånn at den ikke kommer i konflikt. Og der er nok også, uten at jeg kom på noen eksempel der, så er nok også en del produsenter der det her skjer uten at den er klar over det. Der du kan kjøpe et merke på nettet, mens en annen merke kjøper du via et annet forhandler nett. Det er samme produsentene som står bak, men prisen kan variere, og derfor har du også skiltet. Og kanskje også differensiere produkter til en viss grad. Men det her er også et område som da selvfølgelig gjør at en står ikke alltid fritt i et sånt prosjekt til å bare tenke offensivt. Han må på at her ønsker vi ut, her ønsker vi noen nye marked, her ønsker vi å være konkurransedyktig på nett. Han må ta hensyn til den eksisterende verdikjeden han har. En annen ting som vi har sett en stor overgang til, som kanskje har skapt en enda større usikkerhet i forhold til hva en bedrift skal gjøre, det er jo det som kan defineres som Web 2. Det er et begrep som dere bruker mye. Ja. Det går jo egentlig på tjenester og en annen måte å kommunisere på via internett enn det som man var vant til for noen år siden. E-commerce blir jo ofte sett på som en e-handelsløsning. mpx.no, og gå inn og kjøpe et produkt og få det levert. Business-to-business løsninger, internettbasert med en portal. Men Web 2, som da altså innbefatter tjenester som vi alle bruker daglig, som egentlig kan si er en modning av bruken av internett, det påvirker jo det her i stor grad. Også i forhold til ren teknologi, selv om det kanskje ikke er det som er aller viktigste, men for bedrifter som da skal beslutte hvordan skal de i gang med e-commerce, så har jo det her egentlig skapt en del utfordringer i forhold til hva skal forholde seg til. Det er også en del bedrifter som for eksempel sier at Facebook, nå har jo det vært debattert i mange, mange år da, bruken av Facebook. Men det skal være stengt. Facebook er kun en tidstyv. Det skal ikke brukes internt. Og det er i utgangspunktet negativt, for det har kun med det sosiale nettverk å gjøre. Men etter hvert som de aller, aller, aller fleste befinner seg både der, og nå er jo Facebook i en del grupper egentlig er på tilbakegang. Og det er andre tjenester som har tatt over. Det vil jo alltid være bevegelse i det her. For dem så vet jo det at det her er mye mer enn et sosialt nettverk. Det er klart, her har en mulighet til å nå brukere i en helt annen grad enn tidligere.
Og vi ser det sånn som også, vi har, altså Merit, vi har også utfordring med å se, selv om vi er i IT-bransjen, så er vi vel ganske usikre hvordan det her skal benyttes for vår del. Infor, som da utvikler M3, som vi forandrer av, de har nå i den seneste versjonen bygd inn mye om tjenestene. Så det er ikke Facebook, men det er bygd inn tjenester for å definere nettverk, for å kommunisere innenfor ERP-systemet på en helt annen måte. Altså et ERP-system er for ofte ganske tradisjonelt, det er transaksjonsbasert, og hver har sin definerte oppgave. Det som skjer med ERP-systemet også, det er jo at han bygger på toppen av det inn tjenester som gjør at den kan kommunisere internt i bedriften og eksternt på et helt annet nivå. Der for eksempel håndtering av en avvik på en innkjøpsordre, i stedet for at det skal være noen som skal fange opp det via en eller annen funksjon i et ERP-system, så kan en bruker, der det først skjer, kommunisere på tvers av andre brukere innenfor ERP-løsninger. Og i dag er det jo sånn, ja, hvis vi ser, vi har et eksempel etterpå, så jeg tenkte å ta opp. Hvis den oppretter en e-commerce-site, så er jo det en fantastisk måte i forhold til tidligere å nå nye kunder. Men det er samtidig en utfordring å komme dit. Fordi at oppretter du det på nett, så er du jo avhengig av at kundene får vite at nå er du en aktør der. Da må du jo spre den informasjonen. Business-to-business-verden er det enklere, for da har du et nettverk med kunder. Men du ønsker jo der også å nå ut til nye. Hvordan skal du nå ut da til nye brukere? Og da kommer jo også de løsningene her inn. Og det vi ser er jo at det her grensene mer og mer forsvinner. Og at inngangsporten for å nå ut, eller måten å nå ut til kunder, og inngangsporten for dem som er interessert i tjenester, kan like gjerne være via en annen type løsning, som man likevel bruker. Og det gjør jo det at han åpner verden enda mer. For det vil jo si at han kan nå brukere hvor som helst. Alle har jo en eller annen smartphone eller nettbrett eller noe sånt som er i bruk ganske frekvent i løpet av dagen. Og det er klart, via de tjenestene her så har han jo et fantastisk mulighet til å nå ut til dem. Og da snakker vi jo mer om at de bedriftene som ser på sånne tjenester bare som en tidskjøv kan i stor grad gå glipp av muligheter. Skal ta noen eksempel på bedrifter og etterpå som har vært flink til å utnytte det her. Hvis vi da går videre og sier at den har en strategi. Nå skal vi iverksette den, så står den jo overfor en del valg. Så nå har jeg tatt med noen begrep her som jeg egentlig ikke kjenner til fra via det jeg er vant med å jobbe med, men som da refererer til forhold til boka. Men prinsippet er jo riktig. For det første så er det viktig at den har en eier til et prosjekt. I boka her så det er definert som en project champion. Men både i forhold til et e-commerce-prosjekt og ERP-prosjekt, som vi også
kjenner til generelt, så er kanskje en av de viktigste suksessfaktorene det er eierskap i bedriften. Og eierskap til sånne løsninger bør i utgangspunktet ikke være IT. Eierskapet til den tekniske løsningen kan gjerne være IT. Men hvis den definerer et e-commerce-prosjekt som et IT-prosjekt, så har den tatt litt på forhånd, fordi at da har den ikke sidestilt det med de andre salgsmarkedskanalene. Så et e-commerce-prosjekt bør hovedsakelig eies, etter min mening, av dem som har ansvar for salg og marked i bedrift. Pilot. Alle prosjekt bør ha en pilot. Man kanskje skal aldri gå for bredt ut. Definere. Det kan være en konkret eller noen konkrete kunder som man ønsker å involvere fra begynnelsen, og som også er villig til å være med på et sånt prosjekt. Kanskje en kan gi en kunde en fordel med å la dem få den muligheten til å være pilot. Ressurser. Dette har jo med utvikling av både tekniske løsninger, men også av prosesser. Så det å ha eierskap i, ikke bare eierskap, men også at folk, nøkkelpersoner i bedrifter, har tid til å jobbe med det, er viktig. Alle IT-prosjekt som er nødt til å leve på siden av det daglige arbeidet, vil feile på en eller annen måte. Så har den en del ting om å ta stilling til, hvordan den ønsker å håndtere et sånt prosjekt. Ønsker den å bygge en løsning selv? Ønsker den å kjøpe? Eller ønsker den å få tilgang til løsninger på andre måter, som for eksempel leie, via leie? Nå er de kanskje litt subjektiv i den sammenhengen her. Men min oppfatning er det at de færreste bedriftene er i stand til å bygge sånne løsninger helt på egen hånd. Og vi ser vel også en trend bort fra det. Nå kan det være en del bedrifter som i større grad har mulighet til å gjøre det enn andre, på grunn av størrelse og intern kompetanse og økonomi og sånne ting. Men også dem er i dag primært ute etter å bygge en løsning på en eller annen form for standardisert plattform. Så kommer det an på, skal det være en out-of-the-box-løsning? Eller skal det være en løsning som er en plattform å bygge løsninger på? Og det kan variere. Kommer litt tilbake til det. En annen løsning er jo da outsourcing. Enten software as a service eller cloud-løsning. Og hvis en sier at trenden har vært å gå fra å lage sine egne løsninger til å kjøpe løsninger via standardiserte plattformer, så kan vi også si at trenden i dag helt klart er å gå over i cloud-baserte løsninger. Og det er jo ganske enkelt å forklare. Det er jo med primært med at det er mer kostnadseffektivt. De færreste bedriftene har intern kompetanse eller kapasitet til å utvikle løsninger. Og kan du gå dit, så betyr det jo det at du har en meget forutsigbar kost, du har en meget forutsigbar løsning. Utfordringen er jo det at skal du ha en løsning som er 100% tilpasset bedriften, så er jo å lage sin egen løsning som er svaret. Kjøpe det løsning, så må du forholde til begrensningene i dem.
Går du på en cloud-løsning, så må du, er du i enda større grad avhengig av at den passer det formålet du har. For en løsning du kjøper, den kan jo selvfølgelig bygges videre på. Cloud-løsning er jo det andre prosesser. Nå er det jo ikke sånn at det cloud eller software som service er helt låst. Det er jo mye, blant annet din egen grafiske profil, og mye av prosessen kan jo defineres opp. Men det er klart at han må i større grad få tilpasse seg de løsningene. Men det kan jeg også si en del ting om. Jeg skal komme tilbake til. Og i dag finnes det jo flere og flere løsninger på det. Og det er klart, for mindre bedrifter så åpner jo det her en helt annen verden enn det var tidligere. Men en annen ting her som også kommer inn her, det er jo da prosessene. Vi har sett mange interessante løsninger når vi har vært ute og skal implementere våre løsninger. Det finnes e-handelsløsninger der du kan gå inn og bla i produkter, bestille en ordre. Det som skjer i bakgrunnen er at det faktisk sitter noen og puncher den inn i et annet system. Altså det er løsninger som er helt frittstående fra den interne ERP-løsningen. Det er klart, da har du fått en kanal ut, men du har ikke oppnådd noe effektivitetsgevinst, og du har jo en flaskehals som er ekstremt stor. Så det er jo en løsning de aller fleste har, eventuelt bare som en mellomløsning. For en e-commerce-løsning skal den ha en positiv effekt på effektivitet. Skal du nå nye marked, så er jo målet å øke omsetning. Skal du øke omsetning, så øker du transaksjonsmengden. Skal du gjøre det, så må du enten automatisere internt, eller du må flere folk, og har du flere, skaffer du flere folk, så forsvinner gevinsten der. Så det vil si at du må effektivisere, og da må for det første løsningene være integrert. Produktdata i de tilfellene der vi har sett at det sitter noen og puncher ordrene inn i et system bak, manuelt, så betyr jo det ofte også at noen sitter og puncher informasjon andre veien, produktdata ut. Da kan du tenke jobben hvis du skal oppdatere priser, hvis du skal ha en prisjustering, eller du skal inn med nye produkt. Så da må du jo på en eller annen måte få de systemene her til å snakke med ERP-systemet. Og når vi da begynner å snakke om integrerte løsninger, så kreves det også at løsningene speiler prosessene internt. De kan gjenspeile dem måten du jobber på i ERP-løsninger og løsningene bak. Og da, ikke bare i forhold til grunndatastrukturer som produkt og priser, men også måten du jobber på. Som et eksempel, hvilken policy har du til å la kunden endre på sine ordre? Skal det for eksempel være lov å... hvor lenge skal det være lov å endre på en ordre som er lagt inn? Hvor lenge skal det være lov å slette en ordre? Så, som et eksempel, den her stolen er produsert på Røros, på Håg, der de jobbet mye på 90-tallet. Og der var det stadig en diskusjon mellom markedsavdelingen og produksjonsavdelingen. Fordi markedsavdelingen krevde at det skulle ta 3 dager eller noe sånn, at det skulle være lov å endre på en ordre opp til 3 dager før leveranse. Problemet er at stolen settes i produksjon 5 dager før. På det tidspunktet, nå er vi litt tilbake, de vil også endre litt på det nå. Så en kunde kunne faktisk 3 dager før stolen skulle leveres gå inn og si at den her skal ikke være grønn, den skulle være blå. Og da er alt det her, da er den her i gang produsert. Du har begynt å sy stoffet. Det er skjært og det er sydd. Det vil si du må kaste det,
og kjøre en avviksordre. Og den typen ordre, den kan du aldri tjene penger på. Fordelen var jo det at vi kunne alltid gå opp her og jobbe, gå og plukke sånne avbestilte stoler til en god pris. De hadde jo et eget lager med avbestilte stoler, som var alt produsert. Så prosessene i e-handelsløsninger må jo henge sammen med hvordan en jobber. Skal du ha lov til å gå inn i andre ordren, så må du selvfølgelig sette grenser, så gjør det at du har ikke lov til å endre den når den er i produksjon. Da snakker vi om produserende virksomheter. Så det han også må se på, det er jo om bedriftens prosesser er forberedt for å jobbe med e-handel. Ordreprosessene, kundeservice, hvordan skal man håndtere betalingsløsninger. Business to business er jo primært kredittkunder, så da er det sjeldent problem, for da går det en faktura på vanlig måte. Skal du videre ut mot konsumenter, så må du jo ta stilling til hvordan betalingsløsningene skal være, kredittkortløsninger. Logistikken. Kanskje en konsekvens av å gå ut med e-commerce-løsning er at den ønsker å kunne levere raskere. Kundene som bestiller på den måten forventer også raskere levering. Da må man kanskje se på logistikkprosessen. Innkjøpsprosessen, produksjon, service, ettermarked. Så en e-commerce-strategi vil ikke kun berøre ordreprosessen direkte. Han vil kunne også berøre alle prosessene gjennom hele verdikjeden i bedriften. Og det vi også ser er jo at en trend også, spesielt på business to business, også til dels business to consumer, er jo at kundene ønsker å gå videre fra, altså våre kunder ønsker å gå videre fra å ha en e-handelsløsning for å bestille ordre, til å ha en self-service-løsning. Du skal få mye mer informasjon enn bare produktinformasjon og muligheten til å legge en ordre. Du skal selvfølgelig kunne se historikk, du skal kunne spore hvor er leveransen. Den befinner seg nå på en bil mellom Göteborg og Oslo. Så du ønsker å vite mest mulig sånn. Men du ønsker kanskje å få i større grad vite, kanskje du ønsker å få noe statistikk. Business to business, så vil du kanskje se hvilke produkt var det du kjøpte mest av i fjor. Få den typen informasjon. Sporbarhet. Jobber du med mat, farmasøytisk industri, så kreves det at du har full sporbarhet. Har du en sporbarhet i ERP-systemet, altså et krav, så kan det være at kunden du har kommer og sier at nå ønsker vi at e-handelsportalen også skal gi den samme muligheten til sporbarhet. Vi ønsker å vite at den batchen med tabletter inneholdt det og det, og hvor den kom fra. Og hvis det en ønsker er å ikke lage sin egen løsning, men og enten kjøpe hyllevareprodukt eller plattform for å utvikle løsning, eller gå på cloud, software as a service løsning, så er jo noe av det viktigste en gjør, det er jo å se hvordan henger prosessene sammen mellom måten en skal jobbe med e-commerce og måten som prosessene internt. Og det vi ser, som vi var inne på i sted også, når vi får forespørsler, så er de ofte ganske detaljert til et
alt for stort detaljegrad for å speile måten de jobber på i dag. Så det som ofte blir, er at kravet kommer om å redesigne softwaren i stedet for å redesigne prosessene. Det er utrolig hvor mange bedrifter som påstår at de er unike. De er nødt til å jobbe på en viss måte. Det er sånn vi er nødt til å ha. Det var samme på i det eksempelet her. Grunnen til at de skulle endre stolene 3 dager før de fikk dem, var at markedet forventet det. Men hvis du spør, så forstår jo de fleste det at du kan ikke endre et produkt som alt er under produksjon. Så i stedet for å redesigne software, så kan det være kanskje enda like hensiktsmessig å se på, kan prosessene våre justeres for å stemme bedre med den løsningen vi skal ha. Svaret for de fleste er vel et sted midt imellom. Og så har du også den, ser vi også det at kunder med erfaring er mye mer villige til å redesigne prosesser enn kunder som kanskje ikke har gjort det før. Og grunnen er jo det at et redesignet software, den kan passe perfekt der og da. Det er ikke sikkert den passer om et år. Og det er vanskelig å la en programvare eller den typen løsning utvikle seg kontinuerlig i takt med bedriften. Noen klarer, noen vil ha utfordringer med det. Hvis den har fokusert på å se prosessene og kanskje justere dem, så vil de jo si det at den programvaren har, den vil jo også utvikle seg på en eller annen måte. Går du på en cloud-løsning eller kjøper du hyllevare, løsningen som vi utvikler, den har vi to nye releaser hvert år i snitt. Og det er klart den bedriften som har lagt ned mye jobb her, den vil ha stor utfordring med å dra nytte av den utviklingen som skjer. De som ser på prosessene sine heller, og velger å benytte standardiserte løsninger, vil lettere kunne ta i bruk da nye versjoner av programvare, som da gir nye muligheter. Men som sagt, så er det ikke enten eller, og ofte er en midt imellom. Det er, selv om kanskje mange bedrifter i for stor grad påstår at de er unike, så finnes det ofte et eller annet som en må ta hensyn til. Så litt sånn oppsummering. Viktige ting. Tenke strategisk. Du må kjenne hvem du skal forholde deg til. Du må forstå den som er ute. Skal du ut med e-handelsløsning, så er det ikke alltid svaret ligger i din egen salgsorganisasjon. Svaret ligger for oftest ute hos kundene på hvordan ting bør virke. Globalt. De fleste har ambisjoner om at de skal vokse ut. Og det er viktig å ta hensyn til de ambisjonene, men ikke glemme, de lokale særegenhetene. Markedet er forskjellig, og det er klart en løsning som passer perfekt i Norge, den passer ikke i Italia. Det er store utfordringer. I Intensia, som er det firmaet jeg jobbet i på 90-tallet,
så hadde de et prosjekt på å lage et lønnssystem som skulle gjelde hele verden. Og etter et par år så nedskalerte de det til å lage et lønnssystem som skulle passe i Europa. Og så et år etterpå så ble det nedskalert til å være et lønnssystem som skulle passe i Norden. Og så tror jeg et år etterpå så la de ned hele prosjektet. Så de hadde tenkt for ambisiøst. Nå er lønnssystem litt spesiell, men det gjelder samme her også. Løsningen må ikke være tvangstrøye, men hun må være, ta hensyn til lokale ting. Og et enkelt eksempel på det er jo det at vi har avdelingen blant annet i Finland. Og i Tyskland har vi, eller Schweiz, Tyskland har vi en avdeling. Hvis vi prøver å forklare dem at kundene der, at dere kan starte med en løsning som er engelsk, så kan du glemme. Lokalt språk er et krav. I Norden så er vi litt mer fleksibel, for vi er så små land at vi er vant til å forholde oss til andre ting. En tysker vil ikke forholde seg til engelsk. Kanskje de gjør det når de må, men de gjør det, da vet vi det at den løsningen, den vil ha et minus når en kunde i Tyskland skal velge mellom hvilken leverandør de skal ha. Nå er boka der overamerikansk, og det er klart de har også lagt en god del vekt på det, og det er ikke merkelig, for amerikanere har jo i alle fall en stor tendens til å tenke at hele verden må kunne tenke sånn som dem. Første amerikanske ERP-systemet som vi jobbet med, eller som vi sa på, de hadde ikke valutahåndtering, for hele verden måtte jo kunne forholdes til dollar, faktisk. Det var jo en del år tilbake, men det sier litt rundt tankegangen der. Det tror jeg også kanskje kan være en av grunnene til at Skandinavia har gjort det relativt bra på å få ut den typen system, spesielt Sverige og Danmark. Mange av de store løsningene, Microsoft-løsningene, altså Axapta, er opprinnelig dansk. Sverige, løsningen vi har, er jo primært var utviklet i Sverige, IFS, en del andre løsninger. Det tror jeg er fordi at vi er små, så vi er vant til å forholde oss til at verden ønsker ikke å tenke sånn som oss. Ja. Og tenke på å gjøre løsningene brukervennlig. Så clarify, document, explain. Kanskje det viktigste når du jobber med sånne løsninger, det er jo å gjøre løsningene intuitiv. Altså gjør det i alle fall sånn selv at hvis jeg skal gå inn og handle på nettet, hvis du finner en løsning som er klønete å bruke, som du ikke forstår, så du er nødt til å lese noen forklaring, så bruker du det ikke en gang til. Det må være sånn at du kan gå inn, se det for første gang, og kunne få gjort det du skal gjøre uten mer forklaring. Det siste vi har gjort med vår programvare nå, den releasen vi skal slippe om noen få uker, så har vi blant annet bygd om det grafiske til responsive design, fordi at brukerne våre, uten at vi har vært inneblandet i det, de sitter jo nå heller med en iPad eller et annet nettbrett og registrerer en ordre enn å gå på PC-en sin, hvis de kan. Og hvis løsningen ikke takler det, så er det ikke sikkert at vi blir valgt neste gang. Så du må hele tiden, det er brukeren i fokus. Det er jo litt tilbake til en av de første modellene som gikk på det med, som jeg hadde her, med leverandør. Hvem er det som har makten i dag i kjeda, så er jo den nå flyttet over på konsument, på kunde, og dermed også på brukeren. Brukeren setter i dag premisser. Før så ser vi også de kravspesifikasjonene vi fikk. De var laget av en IT-mann sammen med en som kunne en ordreprosess. Nå er de laget i mye større grad av den som skal sitte daglig og bruke løsningen. Yes.
Det er klokka 12. Er det sånn passe lunsjtid? Det? Hvor lang pause bruker dere å ha? Det? Halvtime. Halvtime? Ja, greit. Skal vi møtes om en halvtime? Neste jeg tenkte å gjøre da, er å vise bare noen eksempel, eller si litt om noen eksempel på noen kunder vi har som har kjørt prosjekt. Prøv å få konkretisert det.